Allsang på grensen. De skal lede det. Ja, vi nødt til å ha noe som passer til Østfold og grensetraktene, og så vi nødt til å ha noe som folkelig. Vi trenger mann, vi trenger dame. Ja, vi gjør det. Vi kan jo ha en munter og høyrøst av tjukkass, som liker å kjøre båt i fylla. Parret med en godt voksen, smilende dame som går i ungdomsklær, og som den eneste i landet som fremdeles bruker hårmos. Men hvem de to? Hjertelig velkommen til Allsang på grensen. Åh, det har jeg gledet meg til å si. Ja, jeg også.